Post. Radioresepsjons postkasse. Postkasse. Det stemmer det, og du hørte Håkan Hellstrøm med Før en lang, lang tid i Radioresepsjonen på P3. Ja. Vi skal inn i postkassa vår igjen. Og det er Brillesatan som har sendt oss et spørsmål. Hei, Brillesatan. Han skriver heisan, eller heisen, boys and girl. Heisen. Det er to gutter her og en jente, tydeligvis. Hvem som er jente i redaksjonen, det skal vi komme inn her. Vi får opp til lytterne å bedømme. Hvorfor er tekst-TV så utrolig hysjet ned, skriver Brillesatan. Og jeg kan svare litt. Eller jeg kan si, det er vel fordi det ikke ser så stilig ut, kanskje. Ja, men det er vært den samme stilen nå i, ja, så lenge jeg kan huske. Da må jeg få lov å arrestere umiddelbart, for nå kommer tekst-TV i ny drakt. Jeg vet det. Med denne nye digitale bakkenettet, og jeg har sett demoversjonene, og det er det flotteste og enkleste brukergrensesnittet jeg noen gang har vært borte i. Ja, men du, det som er bakdelen med ny tekst-TV, digital tekst-TV, som er mye mer interaktivt enn tidligere tekst-TV, er at du må ha en egen tekst-TV-boks. Ja, men det der kommer til å gi seg etter hvert. Ja, ok, men det som jeg er livredd med den nye teknologien og med tekst-TV, det er at du skal miste den siden som heter Dagen i dag. Det er min favorittside på det. Hva slags side er dette? Har du ikke vært inn på den? Det, ja, ja, det står liksom, hva skjedde på denne dagen tilbake i historien, og så står det alltid sånn et kult... kult sitat fra en eller annen kjent person. Det er jo et ikke ukjent grep i den lettbente medieunderholdningsbransjen, det å ha denne spalten Dagen i dag. Jeg synes nesten, vet du hva, vi burde nesten begynt med det selv. Ja, kanskje vi burde begynne med Dagen. Jeg husker at H.C. Andersen også hadde Dagen i dag på P3 for mange år siden. Du tenker ikke på den gamle eventyrsamleren, men... Jeg tenker på radiopraten. Radioikone H.C. Andersen hadde det. Dagen i dag spalte. Aftenposten har Dagen i dag spalte. Og på... Ja, det er altså alt... Kanskje, ja, og H.C. Andersen og Aftenposten, det er to suksesser. Det, altså, ja, det, men, ja. Det? Ja, det kommer det. I forskjellig form. Det kommer, altså, Dagen i dag kan det hete, eller i dag kan det bare hete. Men det kan også hete Verden for 50 år siden, Verden for 25 år siden, sånne morsomme ting. Dag, det, bare helt noe Dagen i dag, jeg synes vi burde ha sånn spot, ja. Kan vi ikke begynne med Dagen i dag? Hva med sånn siste 24 for 250 år siden? Nei, det blir kanskje vanskelig. Det er veldig vanskelig. Siste 24, hva da? Hva snakker du om? Vi snakker om hva har skjedd med oss de siste 24 timene, så kunne vi hatt hva har skjedd... For 10 år siden, kanskje? Ja. Det kan hende at det går. Men så ikke kjøp dere denne tekst-TV-boksen, digital tekst-TV-boksen, ennå. Vent til det blir en del av en dekoder eller noe annet.